Yo! Velkommen tilbake til Chatterball, hvor vi chatter ball. Fortsatt en topp 10 podcast på de norske Spotify-listene og den øverste fotballpodcasten Just Saying. Jeg er Adrian, og i dag har jeg med meg Kasper. Hallo, Kasper. Hallo, Kasper. Mikael skal egentlig være her, han også, men han har litt teknologiske problemer, så vi håper han kommer etter hvert. Det kan hende han bare plutselig dukker opp underveis i episoden, så får vi ta det derfra da. Men bare en duo forløpig, hvordan føles det? Det den første gangen du hadde med... Ja, men første gjesten hadde, var ikke det? Jo, første gjesten, jo. Det stemmer det. Så det er throwback, hvis jeg lov å si. Ja. Virkelig, til et halvt år siden. I dag så skal vi prate om fotballen som har skjedd i helgen, og det er ganske mye morsomt å prate om, men før vi hopper inn i det, så føler jeg at jeg er nødt til å si veldig gjerne abonner på kanalen og lik videoen dersom du er på YouTube, og hvis du hører på en audioplattform, så veldig gjerne følg og rate, gi stjerner, så mange stjerner du vil. Helst 5, og sjekk ut den andre plattformen. Altså, hvis du hører på lyd, så sjekk ut YouTube-en, og hvis du er på YouTube, gjerne sjekk ut lyden også, og se på de andre sosiale mediene våre. Der er vi klare, er vi ikke det, Kasper? Jo, du tok meg så seriøst, det var sånn, så følger jeg først her, man må si at du må følge med. Jeg er en liten lurifax. Vi starter i Premier League i dag, som vi jo egentlig pleier, og vi starter med Tottenham 2, Manchester United 0. Kan ikke starte noe annet? Nei, jeg føler dette er det som må være starten. Synes du ikke det? Ja, det må det. Ja, jeg må si, så jeg kan si først, som en nøytral, var dette en kjempeunderholdende kamp. Jeg vet ikke om du liksom opplevde det som gøy, men for meg så var det en veldig, veldig morsom kamp. Hvis jeg ser en veldig bra kamp med United, så synes jeg ikke det er... Så det liker jeg ikke så godt. Ikke sant? Det er noe ubehagelig med det. Men hvis jeg ser en skikkelig, skikkelig kjedelig kamp, så er det fortsatt liksom... Jeg skjønner ikke at den var kjedelig, for jeg brydde meg så mye om hva som skjedde. Ikke sant? Det er litt der. Men jeg merker det tilbake når jeg ser det tilbake, eller på at jeg ser høydepunkt på nytt igjen, eller noen sånne ting. Da merker jeg på en måte hvor bra kampen var. Og ja, den var veldig, veldig bra. Jeg synes at kampen kunne gått begge veier. Jeg synes ikke det var... Jeg så veldig mange som var sånn skrevet på hvordan Tottenham dominerte United og sånne ting. Det synes jeg er helt feil. Jeg synes ikke United spilte dårlig. Jeg synes Tottenham spilte bra. Syvende og sist er Tottenham greit og fortjent på en måte å vinne. Hadde ikke vært ufortjent av United å få noen mål heller. Nei, jeg vil komme med en liten innvending når du sier at det ikke spilte dårlig og sånn. Jeg synes egentlig begge lagene var relativt dårlig defensivt, men at begge lag var ganske underholdende offensivt, og det var derfor jeg synes det var en bra kamp å se på en måte som nøytral, regner jeg med. Som du sier, Tottenham, jeg synes det var helt greit at Tottenham vant. Sånn, hvis jeg skal prøve å liksom se hvem som fortjente det, så lener jeg kanskje meg litt mot Tottenham. Men det var ikke en utklassing, sånn som du sier. Apropos Tottenham, jeg synes at stemningen på stadion virket helt elektrisk. Det, sånn, gjennom skjermen min så føltes det ut som det bare var helt sinnssykt. Det kan være litt vanskelig å bedømme, fordi på grunn av posisjonering av mikrofoner og sånn inne på stadion, så kan man liksom jukse litt til å få til å virke som bedre stemning enn der. Men jeg synes det virket helt sinnssykt. Og det føler jeg kanskje er et lite bilde på at positiviteten er tilbake i Tottenham, sånn som det har blitt mye pratet om at når man liksom går fra Nuno, Mourinho og Conte og så inn i en superunderholdende fotball med Ange, så blir det liksom mer positivitet i klubben. Absolutt. Det tror jeg. Jeg satt med en del andre når jeg så kampen, så jeg kunne ikke følge med på lyden, så jeg fikk ikke så mye med meg av det. Men nei, det virker som at jeg tror det er mye mer positivitet for Tottenham nå. Jeg tror det er mye grunn til å være positiv også. Det kommer til å bli... Jeg tror alle Tottenham-kamper kommer til å bli morsomme denne sesongen her, egentlig. Ja, det tror jeg også. Den stadion, den er langt opp på lista mi over stadioner jeg har lyst til å besøke. Det er en vanvittig bygning. Og når det virker som det er god stemning der også, så er jo det kult. For meg, man of the match, Yves Bissouma. For en kamp han hadde. Og nå er det jo litt dumt at Mikael ikke er her, for han pratet jo om det i spådommen, gjorde han ikke det, at han liksom trodde det ville være en av de beste spillene i Tottenham. Jeg føler han sa noe sånn. Han har sagt til at han tror det blir redemption season for Bissouma.
Ja, så kanskje det var i aksjevideo nå til og med, eller episoden. At synd at han ikke er her for å prate om det, men for en match han hadde, og jeg liker veldig, veldig godt det jeg ser. Jeg er en stor fan av han når han får det til, men jeg hadde ikke trodd at han liksom skulle være så bra. Siden vi er inne på spesifikke Tottenham-spillere, skal vi ta James Maddison greia litt, ja. Skal vi snakke om det? Skal jeg begynne, eller vil du liksom anklage meg først, eller skal jeg bare begynne på det? Jeg vil ikke anklage noen, jeg vil bare si at vi, når han signerte, så var vi veldig, veldig uenige om dette var en god signering eller ikke, for jeg mente at dette var en top-tier signering, og jeg forsto din kritikk. Jeg tror at kanskje jeg hadde satt meg litt mer inn i Von Postenoglu-spiller. Jeg hadde bare sett 2-3 videoer på det, liksom, så ikke sånn at jeg var ekspert på det heller. Men han virket som meg så sykt passende i den der midtbanerollen de har, eller de høye åtterne, brede tierne på en måte. Jeg synes han passer kjempebra inn. Han har fått mye tillit også, da, når både er visekaptein i klubben allerede, og ta mye dødballer også, noe som Kane er borte. Det er mye for å hente, mye for han å gjøre. Men nei, jeg synes han er kjempegod, og de har jo på en måte, han spiller en del høyere enn hvem som spiller på andre siden, som en otter. Så det også hjelper en defensivt, da, som var din kritikk, og at han ikke jobber for mye hjem. Men nei, jeg synes han passer skikkelig bra i det Tottenham-laget her. Ja, jeg vil ikke gå tilbake poenget mitt enda. Jeg synes ikke han har vist meg nok til at jeg liksom sier, å, jeg tok feil, det kommer jeg aldri til å si. Men et av hovedpoengene mine i den, for det var først og fremst i topp 10 offensive midtbanespillere-videoen, hvor jeg var veldig, veldig på, og da var et av hovedpoengene mine at jeg tror ikke han kommer til å være en spiller som kommer til å ha så stor positiv impact. Han passer bra inn i systemet, han funker, og han har kanskje prestert litt bedre enn jeg hadde trodd, men han har jo fortsatt ikke vært nøkkelspilleren i denne seieren, og så sagt, vi har bare to kamper inn, han var ikke liksom den som gjorde at de vant her, og når han hadde to assist i første matchen, hadde han ikke det? I første Premier League-matchen, da var det mange som sa til meg på internett sånn, å, skal du trekke tilbake det du sa om James Maddison? Men særlig kommentarene på den første Premier League, den første som vanlig chatteball-episoden for sesongen. Men da, der ble jo poenget mitt om det rett og slett bevist at ja, han spilte bra, men han hjalp ikke Tottenham i den matchen, fordi de spilte 2-2 mot Brentford, ikke sant? Og det er det som er hovedgreia mi med James Maddison, er at han er ikke ræva. Jeg synes ikke han er like god som andre synes heller, men jeg synes ikke han er ræva. Men hovedpoenget for meg er at han er ikke en spiller som kommer til å utgjøre så veldig stor forskjell. Han kommer liksom ikke til å gjøre dette laget til et fantastisk lag. Det er hovedpoenget mitt, men det har ikke blitt motbevist enda. Ja, nei, altså jeg mener også generelt i alle, jeg tror dette er litt sånn problemet både du og jeg har med podcasten med tidligere sesongen, er at vi står ikke fast ting før lenge ut på det sett over lange tid. Så veldig mange vil jo si nå at andre ser rundt det, sånn her hvordan sesongen kommer til å gå, men det er ikke helt denne podcasten her da. Og selvfølgelig det er mulig at du blir bevist rett til syvende og sist, at han har en skikkelig shit sesong, men jeg synes å si at jeg kommer ikke til å si at han har vært en god signering, med mindre jeg ser tydelig at laget har blitt bedre på grunn av han, er litt for lett å bortforklare senere. Men du skjønner hva jeg mener, det er litt sånn tynt sånn der det var hva jeg mente, at det var Bissouma som gjorde at de kom nå på fjerdeplass. Det var ikke James Maddison. Ja, han hadde 10 assist og 10 mål, men det var ikke grunnen. Ikke sant? Hvis han har 10 assist og 10 mål, hvis han er liksom blant de beste i begge de statistikkene, og de kom på fjerdeplass, selvsagt da sier jeg at han har vært en god signering, og at jeg tok en del. Ingen av de kritikkene mine har blitt motbevist enda, bortsett fra det du kanskje sa om at de defensive manglene hans ikke blir så synlige, men liksom utover det så føler jeg ikke at min kritikk har blitt motbevist. Og der har vi fått med oss Mikael også, hallo. Velkommen. Sorry for at jeg ikke var her tidligere. Velkommen til Chatterball, hvor vi chatterball. Ja, ja. Se, det er det. Jeg burde egentlig ha tatt inn introen, ja, men jeg er her, folkens. Litt senere enn jeg ønsket. Ja, da er vi good. Vi er halvveis ute i Tottenham Man United-praten. Bruno, sin Rabona, det endte jo ikke opp med å bli en assist, men for et innlegg for en spiller, jeg synes vi bare måtte trekke fram det. Faktisk, vil du bare si en setning om Bissouma, fordi du hadde snakket om før sesongen, hadde du ikke det? Så vil du bare si noe superkjapt om han? Ja, det hadde sagt en del, sikkert. Det hadde alt for langt. Det eneste jeg skal si,
Jeg fortalte folk for 2 år siden, Bissouma er en dritgod spiller. Han var andre valget mitt når Chelsea var ute til en DM. Vi fikk ikke Declan Rice, fikk ikke Bissouma, og nå viser han alle at han er en dritgod spiller inn. Virkelig. Ben Davies, er det Ben han heter det fornavn? Ben Davies med et fantastisk mål, eller det var egentlig ikke hans mål, det var Martinez som skårte selvmål. Og det var faktisk noen som sendte inn en tweet til oss, Kasper. Søren, jeg burde funnet fram det på forhånd, men det var noen som sa, kan Kasper svare på, eller kan du liksom fortelle Kasper at Martinez ikke er god? Men det var veldig voldsomt å liksom skulle være så kritisk. Nå utsetter jeg her. Ta pause, altså, ja. Lukas Glenge på Twitter, ikke et spørsmål, men gjerne informer Kasper om at Lisandro Martinez er en av de mest overrated spillerne i ligaen. Hadde ikke startet for noen andre topp 10 P-lag. Lukas, dette er en L. Dette er en L. Gigantisk L. Ok, ja. Ok. Skal vi bare anerkjenne den tweeten fra Lukas og bare gå videre? Jeg skal si at dette er den dårligste kampen jeg har sett av Lisandro Martinez i United, tror jeg. Og jeg synes han var enorm mot Wolves heller, så han, det har vært, men det har ikke, var ingen på United, holdt jeg på å si. Nei, så han er ikke enorm, han er jo bare 1,79, men, så han er ikke enorm. Så absolutt, det er en kamp, det er absolutt lov å kritisere han, men det er ikke akkurat bedre at han skår til selvmål heller. Ikke akkurat. Men, herregud, ok. Hva enn Lukas heier på, send noen meldinger når noen av de spiller dårlig. Det ser ut som et Arsenal-profilbilde, og det er jo ikke Arsenal-fansen som elsker deg mest akkurat. Jeg skulle til å si når Saliba har en dårlig kamp med en gang, men valgte meg sånn, jeg til for han ikke Arsenal-fan. Så skal jeg ikke si det. Men jeg vil faktisk si at jeg tror det var det målet der, det var i hvert fall en eller annen situasjon, jeg er ganske sikker på at det var den, jeg burde jo vært sikker på det når jeg skal begynne å prate om det, hvor det var så utrolig mye rom. Jeg tror det var der, fordi Varane hadde steppet opp, så Martinez hadde liksom veldig mye å gjøre alene, så han så dårlig ut av den situasjonen. Men jeg tror, hvis jeg husker riktig, så tror jeg kanskje at han ble satt i en vanskelig posisjon av lagkammeratene sine. Han må jo prøve å... Han kan jo ikke bare si, det skulle la jeg gå, for han hadde ikke gått langt utenfor stolpen. Så han må jo prøve å sparke mot oss, men han... Og han var nest sist på det målet som... Hvem var som skårte første mål? Papasar. Skårte også. Tottenham spilte veldig bra, og det er ikke det jeg argumenterer for. Men jeg sier at de målene de faktisk skårte var litt sånn flaks. Men det kunne gått begge veier, er det jeg prøver å si. Ja, det har vært en del prat om, kanskje det bare er fordi jeg følger både basketballfolk og fotballfolk på sosiale medier, men om Patrick Ewing-teorien. For de som ikke kjenner til det, så er Patrick Ewing en av de beste senterne i basketballhistorien, og kanskje New York Knicks sin beste spiller ever. Men de klarte aldri å oppnå suksess med Patrick Ewing, og når Patrick Ewing forlot Knicks, så ble det plutselig veldig mye bedre som et lag. Og er det litt sånn det føles med Tottenham akkurat nå? Det kan fortsatt hende at de havner like lavt på tabellen, men det er litt interessant å tenke på. Var jo ferdig med den kampen der. Jeg tror det. Ja, jeg kan bare kjapt si da, til United-fans, at jeg synes det er ekstremt tidlig å begynne å avskrive United som en sesong. De to første kampene var dårligere enn begge de to første kampene vi har hatt denne sesongen her. Jeg skjønner at man må Man taper bort mot Tottenham, er ikke noe kriseresultat. Nei, forrige sesongstart var mye dårligere. Setter vi inn en trigger warning. Nå skal vi snakke om noe som ikke er så gøy å prate om, men som vi føler at vi er nødt til å kommentere på det nåværende tidspunktet. Hvis du ikke har lyst til å høre oss prate om Mason Greenwood, kan du hoppe 2 minutter fram, tipper jeg, sånn cirka, så slipper du unna det. I dag, vi filmer jo på mandag, og for halvannen time siden kanskje, så ble det annonsert at Mason Greenwood skal forlate Manchester United, at kontrakten hans blir avbrutt. Jeg og vi har ikke kommentert dette i det hele tatt, og denne saken har jo pågått så lenge Bustudia finnes, men liksom i hele tiden så har det vært et bevisst valg å ikke kommentere det, selv om det har blitt etterspurt utrolig mye. Det er veldig mange oversette kommentarer her. Grunnen til at vi, eller at jeg da, jeg kan si jeg, at jeg har tatt et bevisst valg om å ikke kommentere det i det hele tatt, er at det var en pågående situasjon, og det er dumt å spekulere i noe alvorlig. I tillegg
så av samme grunn til at jeg sa en trigger warning, så er det et tema som kan være veldig ubehagelig for mange, og vi har lyst til å lage et underholdningsprodukt som i utgangspunktet skal få folk til å ha det gøy da. Og derfor velger vi å overse ting som ikke har noe med fotball å gjøre, så langt det lar seg gjøre på en måte. Og særlig om ting som kan være spesielt ubehagelig for lyttere og seere. Derfor har vi latt være å kommentere det frem til nå, men nå som saken er ferdigstilt, så føler vi at det er på tide å bare nevne. Kasper, som United-fan, så kan du bare få kjapt si hva du syns om beslutningen som har blitt tatt. Jeg syns det er helt riktig beslutning, og veien her har vært sånn veldig lang og ubehagelig, har vært veldig delt i fanbasen, men jeg mener at til slutt, til syvende og best, så er det best å bare kutte det her, det å gå videre. Det har vært helt siden politiet la fra seg saken, så er det jo United som har etterforsket selv, og selv nå la jo han Richard Arnold ut at deres konklusjon var at han ikke hadde gjort disse tingene her, men de bevisene vil vi aldri få se heller, og med det som ligger ute og det som alle har sett, er det så sykt ekkel følelse og bare sånn man sitter med, og inntrykket blir så utrolig fælt om Greenwood, at man kan ikke fortsette å ha han i klubben. Det ville farget ikke bare han, men klubben dårligere av sammenligning. Så er vi klare for å gå tilbake og prate om fotballen igjen. West Ham-Chelsea ender 3-1 til West Ham. For audiolyttere så har jeg på meg West Ham-drakt akkurat nå. Jeg følte jeg måtte det i dag. Og vi kan lage seg United-drakt. Ja, jeg må innrømme. Et bevisst valg. Jeg fikk ikke sett denne kampen live. Jeg så den liksom bare i bruddstykker, og så har jeg sett den tilbake etterpå. Så jeg har ikke så veldig mye å si om denne kampen, så vil noen andre ta ordet først? Mikael, vil du starte på den kampen her? Kasper vil starte. Nei, jeg vil høre Mikael starte, men jeg har mye å si om kampen. Nei, jeg synes vi var svake. Og det hele hjelper ikke at Enzo bommer på en straffe rett før pause. Disasi har, jeg vet ikke om han mister konsentrasjon eller hva enn han prøver på. Et dårlig valg å prøve å drible seg forbi. Og så Antonio får et drømmetreff, og så Robert Sanchez rekker ikke. Noen mener kanskje det er dårlig blokkering av Disasi, men jeg synes det var ikke et så dårlig forsøk. Jeg synes vi kunne ha prestert bedre her, altså. Og det hjelper ikke at Ward-Prowse kommer inn, og så med en gang så er de dødelige på dødballer. Jeg synes Kasper Wikestad sin kommentering på den første der var så klasse. James Ward-Prowse med assist på dødball. Hvem hadde trodd det? Alle! Det var klasse. Kasper Wikestad, friend of the show. Friend of the show. Friend of the show. Det var utrolig kult. Apropos Disasi, så er han jo utrolig uheldig med at liksom banter-navnet hans er så utrolig. Disasi, altså liksom si disaster class. Det er for enkelt å gjøre, liksom. Men den positive Chelsea, han Chukwuemeka, for en bowler, han er en kul spiller, altså han liker jeg veldig, veldig godt. Vet du hva som er sykt? Jeg tror for øyeblikket han er vår beste venstre kant. Det er helt sykt. Jeg har lite tro på Mudrik. Han er ikke the finished product. Ikke i nærheten, han vet ikke hvordan han skal bruke farten sin. Jeg vet ikke om han klarer å gå forbi mannen sin en mot en ordentlig gang, liksom. Og når Chukwuemeka er på banen, han starter fra venstre siden, kombinerer med medspillere, drar av mannen sin, skjærer inn, og den scoringen, bare skjærer kjapt inn, og så legger han inn lengste. Det er det vi liker å se. En ekte bowler. Virkelig. Ja. Mudrik har bare 80 år igjen av kontrakten sin, så det er lett å få bli kvitt han. Det er jo null problem. Nei, for øyeblikket putter han heller på høyrekanten eller noe sånt, eller jeg vet ikke, men han må finpusses, virkelig. Jeg følte at det var så veldig, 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 veldig tydelig å se på Chelsea at de har hentet mange, mange, mange unge klassespillere. Det som har skjedd det siste året så man på banen. For det var så mange spillere som ikke klarer å spille sammen, som individuelt klarer noen bra ting, men med en gang de skal sende videre til neste person, så stoppet det. Sterling så nesten helt unplayable ut til tider i den kampen her. Og så skulle han sende ballen til neste person, og da var det ingenting.
Ikke sant? Det er en grunn til at alle Midrik compilations du ser er kun han i 55 sekunder av gangen. Fordi han gjør noe helt lattelig bra, og så er det sånn, å, nå må vi kutte det. For ellers så ser du hva han gjør etterpå, og det ser ikke bra ut, så vi må kutte det her. Jeg synes at Enzo, som sagt, det han er god på, er veldig, veldig god på. Men, ok, jeg synes Enzo er kjempe, kjempe god, og la meg bare si det. Men han må bli litt mer nyttig på laget, for defensivt så er han, jeg er ikke overbevist om han. Og når du heller ikke bidrar så mye offensivt, så blir du liksom en liksom luksusspiller. Jeg sier ikke, altså han er klasse, Mikael, du ser på meg som han er kjempegod, men han også må, det må bli en samholdning her, hvor folk vet liksom hva rollene sine er, for jeg føler at veldig mange prøver på liksom mye av de samme tingene, og det var så mange baller som bare går til Nicholas Jackson, både mot Liverpool og her mot West Ham, hvor han liksom skal bare løpe mot 3-4 mann, og så kommer han forbi førstemannen, og alle bare sånn, å herregud, han er syk, altså, på den farten. Men så var det en mann for mye, da, så han klarer det ikke. Og hvor mange sånne angrep, hvor på en måte folk gjør en god ting, og mister ballen, gjør en bra ting, og mister ballen, det føler jeg var Chelsea hele den kampen her. Og som jeg kan være lovende, det kan bli veldig bra, men det er veldig sånn, unge spillere, ikke så mye kjemi akkurat nå. Ja, Enzo, han er en god offensiv spiller, men han leverer ikke. Han er liksom ikke sluttproduktmannen. Han kan ikke være liksom den spilleren du lener deg på til å score målene og få assistene hele tiden. Så ikke at han ikke kan være en verdensklassespiller i et verdensklasselag, men han kan ikke være den viktigste spilleren. Kanskje at man liksom må ha noen andre å kunne lene seg på. Og en elendig straffe for øvrig. Det var en elendig straffe, ja. Ja, det er den liksom rollen som heter shuffler, som er på en sånn å flytte ballen fra fase 1 til fase 2, eller fase 3, mener jeg. Kan du ha han som, men da har du et veldig sofistikert system, og det har ikke Chelsea helt ennå. En ting vi kan kritisere Pochettino på er at hele preseason, vi spiller 4-2-3-1, hele, og så de første to kampene, selv om det funket bra mot Liverpool, hva skjer, hvorfor spiller vi ikke 4-2-3-1 igjen? Og ja, jeg har mye annet jeg kan si, ass, om spillere og alt annet, men det hadde vært en egen podcast. Jeg er enig i Poch-kritikken der, faktisk. Flaut å liksom ikke klare å få overtaket når man er en mann mer etter West Ham får en utvist her. For øvrig idiotisk av Agard å gå inn i den taklingen når han allerede har gult kort. Og så, jeg vet ikke om jeg synes det er gøy eller om jeg synes det er trist, for jeg elsker jo denne spilleren, men Moises Caicedo med en elendig debut. Det er ikke den dårligste debuten ever. Joe Cole for Liverpool, Jonathan Woodgate for Real Madrid, men det er en ordentlig dårlig debut. Det er en dårlig debut. Det er ikke noe å si imot. Å gi bort straffe der, stakkars gutt. Men han skal bli litt unnskyldt, fordi han har ikke hatt noe preseason. Så, men fortsatt, ja. Han burde ha pressert bedre. Altså, ja, jeg er enig her, at det er en liten unnskyldning. De andre sånn 100 millioner signeringsdebutene var, jeg synes Enzos første kamp var sånn, ok, han her er klasse. Jeg synes Rice kom inn og hadde en kjempedebut. Når Paul Pogba kom inn, han kom også veldig samtidig som Caicedo inn, hadde ikke noe preseason. Han var man of the match første kampen sin når han kom til United. Jeg sier ikke at Caicedo måtte være det, men det er jo som sagt prislappen da, man betaler, er forventning noe annet. Graham Sunes sa jo veldig kjent etter en kamp Pogba hadde 4 assist, at jo, men det er det du forventer av en 100 millioner spiller, det er det han skal levere. Jeg skryter ikke av ham for det, det er det han skal levere. Og balltap, tapedueller mot Antonio og lage straffe er ikke det man kan forvente, men jeg da, av den prislappen. Ja, men han skal være der i de neste, hva er det, 59 årene, så han har mye tid på å bli bedre. Men en annen ting som er med i prislappen er jo utviklingen og potensialet. Hvis man bader, hvis det er bare snakk om sluttbruk det her og nå, det er noe helt annet. Men man betaler også for potensialet han kan oppnå. Jo, men det er det vi sier da. Men det betyr ikke at vi har sett en kamp, og det var shit. Men jeg tror ingen av oss her har avskrevet Caicedo på en måte. Bare heller synes det er litt gøy. Absolutt, det er sant.
La oss gå videre og snakke om en annen midtbanespiller som har blitt linket til en stor overgang, men som nå ser ut til å være off the cards, mann som scoret på straffen, Lucas Paqueta. For folk som kanskje ikke kjenner til den situasjonen, så er Paqueta etterforsket for betting-ulovligheter. Jeg har ikke en oppsummering for dem akkurat nå, så rett på meg, gutta, hvis dere husker noe jeg ikke husker. Situasjonen er at det er visst nok, vi må kanskje si sånn visst nok og sånn, allegedly, så skal det ha vært en greie hvor det ble bettet så mye på at Lucas Paqueta skulle få gult kort i en kamp, at oddsen ble liksom lavere enn én. Det var sånn at du, eller liksom, den ble lavere enn evens da, at du liksom, du tjente nesten ikke noe penger ved å bette på det, men det var også det, fader, det blir vanskelig å forklare. Det bettet hvis nok skal ha vært er at Paqueta skal ha fått gult kort og en annen brasiliansk spiller som spiller i Luis Enrique, var det det? At de to skulle fått gult kort, samme dag. Gult kort samme dag, og da ble payouten helt enorm, ikke sant? For to spillere som ikke vanligvis pleier å få gult kort, hvis du vedder på at begge de skal få gult kort, og så gjør du det, da får du ganske mye penger ut. Og jeg tror det var 72 personer som hadde lagt inn det bettet der, og alle var brasilianske, eller noe sånt, så det fremstår jo ganske fishy. Kontoene, de fleste kontoene som betta, ble opprettet den dagen og linkes tilbake til bekjente av Lucas Paqueta. Så, og det gule kortet han får den kampen er fishy som fy. Ja, så jeg synes at den situasjonen på en måte er sånn, for der har man med vilje, allegedly, med vilje påvirket utfallet av en kamp. Ja, han har ikke skort selvmål, liksom, men han har, liksom, han har gjort noe med vilje på banen for, på grunn av betting, på en måte, og det er jo, det er kampfiksing, rett og slett. Det er liksom, det er den verste måten av bettingregelbrudd. Så det at han spiller den kampen her, det er litt rart, han har blitt fjernet fra den brasilianske landslagstroppen, men det at han spiller her, jeg synes det reflekterer litt dårlig på West Ham, at West Ham ikke fjerner han fra laget, på en måte. Kanskje det er veldig kritisk av meg, men jeg synes at med liksom hvor alvorlig beskyldningen er, så synes jeg ikke han burde spilt personlig. Men det lønner seg jo for dem å ha det. De fjernet ikke heller med Kurt Zuma. Det fikk de også en del kritikk for. Det er veldig sant. Det var litt katastrofalt det også. Katt-katt-ordspill. Jeg skjønte hva du drev med. Jesus. Det var ingen som lo, så jeg tenkte kanskje... Nei, for det var ikke gøy! En annen ting som vi kan dra inn her, er at med en gang noe av dette kom ut, så forlot Manchester City forhandlingene med en gang. Ja, rett før. Først var det sånn en dag før. De hadde kanskje fått beskjed om at det skulle komme ut da. Ja, det var jo det. Ja. Smart, men, uansett. Det virker ikke lovende for Paqueta, men en etterforskning. Det tok jo veldig lang tid mellom Ivan Toney ble anklaget for det, og ble satt ut på grunn av det. Ja. Så er vel litt det West Ham tenker også, er sånn, ved det han blir dømt, så skal vi ta dommen, ikke sant? Men... det er en veldig viktig spiller for dem. Og så et siste spørsmål her før vi går videre fra West Ham. Nå har vi brukt ganske lang tid på den kampen her. Er Mikel Antonio en West Ham-legende? For meg, så i hvert fall i vår generasjon, eller liksom som vi kan huske, så vet jeg kanskje det bare er Mark Noble, Declan Rice og Carlton Cole som er liksom større for West Ham i liksom vår tid som fotballsupporter. Jeg klarer ikke å komme på noen andre. Høyere enn Declan Rice også, spør du meg? Ja, kanskje. I hvert fall, jeg tenker det at han kommer til å være en som West Ham-fansen husker i lang tid, i hvert fall. Det er ganske sjukt hvor lenge han har vært en viktig spiller for dem, og hvor mange mål han egentlig har skårt. Jeg har det ikke foran meg, men jeg tipper han ikke er... Kanskje han ender med over 100 Premier League-mål. Det er fullt mulig. Jeg tror ikke han er langt unna, hvertfall. Men, kan jeg også kommentere siste ting? Sorry, unnskyld meg, for nå nevnte jeg Antonio. Jeg synes det var veldig bra av han. Jeg synes han spilte en kjempekamp. Men det målet han skårte var ikke... Det var svagt av både Diasi og Sanchez. Det var ikke så bra. Skuddet var ikke sykt. Det var mange som var sånn... Når så kampen var sånn... Helt ut i rota! Jeg var sånn, nei, det var ganske god meter rundt av mellom stanga. Har vi akkurat vært snille mot Kasper Wikstad? Jeg kan ikke roaste han etterpå. Han med det programmet. Han er vennskapelig banter. Kasper skal høre på, så det var ikke hjørnet.
La oss gå videre til en kamp jeg hadde gledet meg skikkelig til. Abu Dhabi mot Saudi-Arabia. Det ender med 1-0-seier til Abu Dhabi. Neida, seriøst, Man City mot Newcastle. Den kampen hadde jeg sykt høye forventninger til. Den kampen hadde jeg sykt høye forventninger til. Og kanskje det er derfor jeg ble litt skuffet, at jeg hadde for høye forventninger. For jeg synes denne kampen var ikke så bra som jeg hadde håpet at den skulle være. Kanskje det var fordi jeg hadde sett på fotball hele dagen, og så var jeg litt sliten, og så klarte jeg ikke å engasjere meg så mye i denne kampen. Men jeg følte ikke den kampen her så mye som jeg hadde håpet, ass. Den var ikke så gøy. Det var ikke så gøy. Nei, den var ikke det. Jeg var litt sånn... Jeg synes ingen av lagene spilte så bra. Jeg følte at City var på veldig sånn kontrollmodus, som... Det er et annet poeng. Alle kampene jeg har sett av City denne sesongen her, om det er Community Shield, Supercup... i Premier League, har de bare spilt på en sånn kontrollmodus. Det er bare mer sånn, vi skal ikke risikere noe, vi bare prøver liksom å holde kontrollen her og ikke gjøre det så mye dumt. Det var litt det jeg følte med Newcastle også. Som er, betyr kanskje at det er vanskelig å slå, men jeg ble ikke noe sykt overbevist. Jeg synes Julian Alvarez hadde en veldig god kamp. Jeg synes Phil Foden hadde en veldig god kamp. Jeg synes Guardiola var god. Og så synes jeg at folk i disse her Haaland er noe av det dummeste jeg har sett, fordi han bommet på en del sjanser, men noen av de sjansene han får er, vis meg en annen spiller i Premier League som kommer til de sjansene, og så kan jeg ta kritikken. Men han liksom får en passing rett i kroppen, og så bare får han av skudd som liksom ingen andre får til, og så går den rett utenfor da, og der får en loser, da må du klare å score. Men det er bare han som får de sjansene. Siden du nevner at han bommer mange sjanser, en ting man bør se til når man ser på spisser her, hvis de har mange store sjanser bommet, så betyr det at de regelmessig kommer i gode sjanser. Kommer de regelmessig til gode sjanser, høy sannsynlighet for at de skårer masse mål, og det er Haaland. Mhm. Osimhen har bommet på flest sjanser, tror jeg, i topp-Europa. Han er det beste spissene. Jeg tror Haaland er på andre plass. Det er ikke fordi alle kunne... Det er så lett. Nei, det er fordi de trenger ikke å bli servert på sølvfat på å score en tap-in-mål. De lager tap-in-mål. Jeg synes det du sier om at City bare kontrollerer det, jeg synes det er et ganske skummelt tegn for alle andre, at City liksom ikke trenger å prøve så veldig mye for å liksom vinne disse kampene. Det kan jo også være det motsatte da, at det betyr at de egentlig ikke gidder, at det kanskje kan være det, men jeg føler det er mer det at de har bare så god kontroll. Phil Foden, vi har jo en Phil Foden stan her, Mikael, hva vil du prate litt om han? Det er mange spillere vi har en stan av i den podcasten her, på grunn av Mikael, så heldig. Også... Hva er det å si om Foden egentlig? Jeg skjønner hvordan folk fortsatt ikke rater han. Det er helt sykt, jeg skjønner det virkelig ikke. Han er utrolig god teknisk, han er utrolig dynamisk, han er målfarlig, sjanseskaper. Jeg tror han hadde sånn 7 sjanseskapte i den kampen der. At han ikke får flere assist, det er helt synssykt. Men virkelig, få han mer sentralt i banen, han skaper magi. Ja, jeg mener helt ærlig at han er en av de mest talentfulle spillerne i verden. Hvis man bare liksom ser på hva han kan med ballen, så er jeg villig til å si sånn topp 15, topp 10 på en måte, uten å ha liksom tenkt veldig nøye når han har satt opp en liste. Men han er liksom i det skiktet der, altså det er ikke mange som er mer talentfulle liksom, enn han. Jeg er klar for å gå videre for den kampen her. Det er ikke så veldig mye å si. God avslutning av Alvarez. Ja, da går vi til Aston Villa Everton, som ender 4-0 til skurkene, som de heter jo The Villains, så det blir skurkene på norsk. Overlegent, og de fikser den negative målforskjellen sin. Nå er de jo tilbake på 0 i målforskjell, siden det var 5-1, og så 4-0. For et lag de er helt syke. Jeg digger dette Aston Villa-laget. De er helt vilde å se på. Jeg er enig. Jeg skal være ærlig, det var overrasket meg litt at de vant, eller at de kjørte på såpass hardt, men jeg tvilte ikke på at de skulle vinne. Så det er fullt fortjent. Og Bailey, det ser ut som han har våknet opp etter å ha vært i dvale i sånn 2 år. Han og Diaby på hver sin kant. Det er snakk om topp 5 beste vingduer. Eller kanskje 6. Det er ikke crazy å melde. Det er elite. Det er helt vanvittig. Jeg synes det er sykt å melde. Det er bare uten å tenke. Ja, fordi
jeg tror at sånn, hvor mye fokus liksom angrepstrioene til de beste lagene får, hvor mye kritikk de får, sammenlignet med på en måte et lag som Aston Villa, så plutselig gjør det et par kamper, så er det sånn, de er jo kjempegode. Jeg sier ikke at det er langt unna, de er veldig gode, men ja, det er, jo større klubber du er, jo mer kritikk får man også, så da både blir de dårligere, skjønner du mener? Ja, for all del. Michael Keane, det er Michael han heter i fornavn, han midtstopperen. Horribel match! Horribelt! Det er ikke så mye mer å si om det. Og hva skjer med dagens ball? Jeg tror du trenger en ny forsvarsfirer. Ja, hva, det er, man må ha en spesiell type spillere for å kunne spille sånn dagens fotball. Og det føles ikke som de har riktig tropp. Vi har jo, du i aksjeepisoden vår, for de som ikke vet det, så skulle vi liksom investere i manager og spillere. Mikael valgte å investere i Sean Dyche, og så sa liksom han kommer til å få dette laget langt opp av tabellen. Du hadde den på 11. plass, og hadde du ikke det? Men whatever. Og Mikael, dette er en annen ting som har irritert meg med deg den siste uka. Ja, nå tar vi en beef her, ok? Fordi at vi, alle sammen, når vi satte aksjevideoen, nevnte det som et par spillere sånn, ja, jeg kunne vakne her, men vakne han ikke, vakne den her. Du driver og claimer at du aksjer masse spillere du ikke valgte. Det var sånn, ja, jeg nevnte det. Jeg var sånn, jo, men det var ikke aksjene du hadde. Det har du ikke kjøpt noe som helst i. Jeg sier bare, jeg nevnte spillere for å vise at det kunne ha vært flere jeg kunne ha valgt, men jeg holder meg fortsatt til mine trofaste seks. Ja, ja, du bare sa til det. Noen spillere... Stokks går opp, jeg var sånn, det er ikke dere stokks, han kan her. Åh, skulle ønske de ikke kan gjøre sånt på ekte. Jeg hadde vært millionær. Du hadde tapt alle pengene dine på Daesh-aksjen dine, eller Sala-aksjen dine. Hadde du tapt alle pengene på. Ovi Nextdoor sier akkurat det samme. Hvorfor Mikael har aksjer på alle fotballspillere som har to føtter. Det er et veldig, veldig godt poeng. Hei, mange gode spillere, hva skal jeg gjøre? Mikael, mange jeg hater dem. Neil Maupay, jeg er fortsatt på deg. Du er ikke glemt. For en elendig spiller. Skal vi gå videre til det andre laget fra Liverpool. Liverpool, som vinner 3-1 over Bournemouth. Liverpool hadde ganske god kontroll i denne matchen her, men selv om Bournemouth åpna knallbra, der var det sånn jeg tenkte, hva er det Liverpool driver med? Men så fikk de kontroll utover kampen. Nei, det var en solid kamp. Jeg synes Bournemouth, jeg tror jeg undervurderte Bournemouth. Og i hvert fall han venstrebeken du investerte i, Kasper. Faen, han ser bra ut, ass. Første to kampene, sånn, han ser jævlig god ut. Han har også god kontroll mot Salah også, synes jeg. Mm. Jeg har sett mange spørsmål. Altså, jeg tror den Bournemouth-laget her kommer til å enda opp høyere enn det jeg trodde, i hvert fall. Ja, definitivt. Målet til Diaz. Kul scoring. Ikke liksom helt sinnssyk, men det er godt gjort. Jeg synes jeg likte det kjempegodt, for det er ikke sånn den peneste sånn sparket, men jeg tror så mange flere hadde scoret på brasspark hvis de gjorde som Diaz, og bare sånn, nei, jeg bare plasserer den igjen. Jeg skal ikke bare, hvor mye kraft klarer jeg å få på den her. Han hadde bare sånn, nei, jeg bare prøver bare å legge et svak en liten i hjørnet, og så er det vanskelig for keeperen å ta. Det er på en måte, når du står så nærme mål, hvorfor skulle han dryla til med det? Så jeg likte det kjempegodt, det var kjempe nice mål. Ja, hva synes dere om Alexis McAllister sitt kort? Nei, jeg synes det var fryktelig dømt. Det var kanskje oransje, men det er ikke et rødt kort, spør du meg. Jeg synes det var forståelig. Jeg sier ikke at det er det rødeste kortet jeg har sett hele mitt liv, men jeg skjønner at det ble rødt kort. Knottene sånn der, langt opp på leggen, eller i hvert fall halvveis på leggen på en måte. Og selv om det ikke er så veldig mye fart, er det en farlig måte å gå inn i en duell på. Og jeg tror at hvis Liverpool appeal på norsk, liksom hvis de klager på det kortet, er det det man sier på en måte? Anker. Ja, hvis de anker beslutningen, så tror jeg ikke det kommer til å bli reversert. Jeg tror det røde kortet kommer til å bli opprettholdt, fordi det er ikke et feil rødt kort på en måte. Ja, litt strengt, men det er ikke elendig dømt. Det er det samme som straffen Liverpool fikk i det at i situasjonen synes jeg ikke burde bli dømt på, men det er nok til at VAR ikke kan overstyre, ikke sant, fordi det som, regelen er jo hvis du kommer opp med knottene og treffer noens fot, så skal du få det rødt kort, for det er farlig for et spill, men når man selger priser, så er man litt sånn, ja, men det er strengt, altså, det er strengt å gi rødt kort på det der, ikke sant, men samtidig så skjedde det som dommeren trodde. Han bare traff ikke like bra og like farlig som dommeren trodde når man så det i vanlig fart.
Og det betyr at VAR kan ikke da komme og si hei, se de sakte film. På en måte du ikke, for da blir det VAR som er dommeren. Da er det ikke dommeren der. På samme måte som at Liverpool burde ikke hatt straffe, synes jeg. Fordi at når du ser kontakten og hvordan han kaster seg opp med beina, så er det jo sånn, du kan ikke få straffe bare på å legge deg ned sånn der. Men det er jo kontakt på han. Så da kan ikke VAR gå inn og si hei, når vi ser reprisen så var det veldig pinlig måte å falle på. Du må overstyre. Det er ikke derfor VAR er der. Så situasjoner som ja, det her kanskje var ikke riktig, så kan ikke VAR overstyre nok, for det er nok som har skjedd til å ikke kunne overstyre det, hvis det gir noe mening for noen. Ja, og før Liverpool-fans sier det i kommentarene, det er ikke noe poeng å sammenligne forskjellige situasjoner i forskjellige kamper og si hvorfor er ikke det rødt kort når det er rødt kort. Det er forskjellige dommere, forskjellige situasjoner. Det går ikke an å sammenligne. Det er liksom beslutninger som blir tatt, og sånn er det bare. Men Liverpool var jo bedre med teamen, så det var like det. Greit. Videre til Wolverhampton, Brighton, ender 1-4. Mitoma, for et ride, for en spiller. Hvis noen skulle kjøpt han, snakker vi liksom opp mot 100 millioner pund for han nå, eller? Det er ikke, han er litt eldre da. Men Jeg tror ikke det. Nei. Ikke enda hvertfall. Nei. Hadde Mitoma vært 6 år yngre, ja. Men se på hvem som har blitt godt da for 100 millioner nå de siste par årene. Caicedo er 21, Enzo var 21-22, Declan Rice er 23, eller 20, ikke sant? Anthony er 21. Grealish var 26. Hva sa du? Grealish var 26 når han dro til Villa. Jeg tror han skulle fylle 25, tror jeg. Jeg ser på det her nå. Jeg tror han var 24 da han gikk. Det er to år siden. Han var 25. Yeah. Så det er ikke langt unna. Og Mitoma er ikke så langt unna Grealish sitt nivå akkurat nå. Han er ikke superlangt unna hvor god Grealish var i Aston Villa. Det går på veldig forskjellige måter. Grealish var aldri like god på drible som Mitoma er nå. Men jeg tror han må gå neste sommer. Da er han 26. Og hvis du da tenker liksom ok, 100 millioner, hvor mange år, hvor mange penger blir det her per år vi tenker at vi kan ha han, så tror jeg det blir for mye. Men vet ikke, det er jo det blir masse penger. Han kan gå for syke summer. Ja, jeg tar han veldig gjerne i Liverpool i hvert fall. Det hadde vært spurt for at jeg har så mange kanter allerede. De brukte jo så lite på han, så sammenlignet med hvor mye de har brukt på han, hvor det selger han for, kommer til å være en god investering uansett. Ja. Julio Enciso, også en kjempebra kamp. Den ene assisten han hadde med utsiden av foten her. Klasse. Jeg bare vil si at jeg kålet det på starten av året, så sa jeg at han kommer til å være en spiller som hadde gjennombrudd i 2023. Videre til Fulham Brentford. Det straffesparket Brentford får, og når Team Ream blir utvist, det er veldig, veldig rar beslutning. Hvis det hadde skjedd med en større klubb, så tror jeg det hadde vært ramaskrik rundt den beslutningen der. Rekker på når du sånn Team Ream i ditt fanselag. Og så har det vært Forest mot Sheffield United. Den kampen var på fredag på grunn av at det skulle spilles rugby eller noe sånt, eller cricket i Nottingham, så da måtte de flytte den kampen, at den skulle egentlig være på lørdag, ikke sant? Men det er så lenge siden, så jeg husker ingenting. Og så er det jo mandag. Jeg husker mye fra den kampen. Awoniyi skårer igjen. Ja, vi har brukt alt for mye tid på Premier League nå, så vi kan ikke prate om den kampen der. Det går ikke. Jeg vil bare si at Nottingham Forest, sorry, nå skal jeg si en ting, jeg er også med i den podcasten her. Nottingham Forest kan slå alle, men også tape mot absolutt alle. Det er et sånn veldig, veldig vanskelig lag å forstå seg på. 100%. Det er mandag nå, som alltid, så betyr det at vi ikke kan prate om kampen som skjer på mandag kveld, Arsenal Palace, så det er derfor den ikke nevnes. Der tenker jeg vi går videre og prater om fotball rundt omkring i verden, eller først så her hjemme i Norge. Rosenborg fortsetter, eller de er tilbake på the losing streak. Du har jo, er det lov å si hvor du har flyttet, Kasper? Ja. Eller føler du det, doksa? Ja, Kasper bor i Trondheim nå, så da får du føle på det. Å tape 3-0 mot HamKam, det er elendig, men det er også elendig, han dansken som er trener i HamKam, etter kampen å si fuck off når du bærer babyen din på armen til treneren du nettopp har slått 3-0. Veldig rart, veldig, veldig rart gjort. Jeg skjønner ikke hvordan det skjedde. Altså, det må ha vært noe der ikke har fått med. Jeg må ha fått noe der ikke har fått med oss. For det går som en sånn... Hvis du kun ser klippet på det hvor de bytter plass, så er det som en sånn... På sønnen sin. Til babyen. Og går vekk, og så sier jeg bare til Svein Malen, fuck off. Veldig, veldig rart. Du vant! Apropos Rosenborg, Sverre Nypan, for... En spiller de har der, 16 år. Altså, ikke at han var crazy i denne kampen, men mot Hearts i Conference League. Var det Conference League? Jeg tror det. At han klarer å prestere liksom, i den type kamper også.
han gutten der, jeg leste at han har sagt at han United-fan, og at United interessert, så kanskje han ender opp der. Han en spiller som jeg virkelig, virkelig håper gjør det riktige valget, i hvert fall. Fordi der annen har vi liksom... annen venn av podden, Jonas, har jo kommentert jo det på Twitter. Ja. Mm. En virkelig spiller, den liksom... Den jeg har sett noen sammenligninger med Martin Ødegaard. Det vanskelig å matche hypen Martin Ødegaard hadde da han var 15, men det ikke langt unna sammen med hvor liksom moden Sverre Nypan akkurat nå. Martin 15, Sverre 16. Hvem den beste fotballspilleren? Det veldig... Ja. Det er Martin da. Men også sammenlignet med Martin Ødegaard til og med, det er jo crazy i seg selv. Kjapt innom Molde Vålringa for et idiotisk rødt kort av Haugan, som har gult kort fra før, og så på overtid så plukker han opp ballen og palmer den i bakken og skriker ut rundt på dommeren. Idiotisk måte å få sitt andre gule kort. Også Viking sikrer seg sin 10. eliteserieseier på rad. Det er en utrolig imponerende rekke, og shoutout, vi pleier ikke å prate så veldig mye om fans og sånn, fordi folk blir så forbanna, men shoutout Viking-fansen for et liv de skaper. De er veldig, veldig imponerende. Der er jeg ferdig med Jensen for min del. Ja, en kamp til vi kan nevne er Tromsø-Sandefjord. Kjære at en av våre gjester, Jakob Napoleon Romsås, som skårte mål på overtid. Men det er uansett... Og kjære til damen hans. Ja, han gjorde det. Jeg trodde jo det skulle være noe annet, men for en fyr, altså, Rol Romsås, både når han prater intervjuer og når jeg har pratet med han der han har vært gjest, virker som verdens fineste fyr, altså, det er. Og når man får så mye oppmerksomhet når man bare er 18, det er vanskelig å orientere det, men han virker som en utrolig fin fyr. Ja. Helt enig. Kjempetro på han. Ja, virkelig, virkelig. Ja. Sverre, det er bare å komme på, vær med på podcasten, det er bare å bli med. Du også, Sverre, du er hjertelig velkommen. VM for kvinner er over. Spania slår England i finalen. Vi har ikke pratet så veldig mye om dette mesterskapet underveis, men jeg har fulgt veldig aktivt med. Jeg har sett de fleste kampene, og jeg vil si at dette mesterskapet føles, faen, det blir veldig stort å si sånn helt random da, men det føles som et vendepunkt i, eller liksom at det er et veldig, veldig viktig sted i hvordan kvinnefotball fremstår på internasjonalt nivå. Det har vært veldig mye jevnere. Ja, det har vært sånn 50 avslutninger mot 2 avslutninger i noen av de gruppespillskampene, men det var ikke noen sånne syke sånn 17-0, liksom. Så liksom de mindre og dårligere landene, de som ikke investerer i kvinnefotball, de har liksom vært mye nærmere de store landene nå, og veldig, veldig kult å se at land som særlig USA, da, særlig at USA presterte dårlig, men også Tyskland og Kanada, at på mange av de store favorittene har prestert dårlig. Så jeg synes det har vært et veldig kult mesterskap, og selv, jeg heide på England, jeg må si det, på grunn av liksom, det har vært så mye drama rundt det spanske liksom, styret i den spanske fotballfederasjonen og sånn, men jeg synes det har vært et veldig, veldig positivt mesterskap, og det har vært kult å følge med, og bortsett fra Norge da, det var litt skuffende, men utslagsrunder, det er jo ok, I guess. Har dere noe dere vil si om mesterskapet? Men for akkurat det, for jeg så kun på Norge når det var gruppespill, og så frem med utslag så jeg på nesten alt. Og nei, det er veldig, veldig... Jeg er helt enig det du sa, Adrian, men jeg tror også man må på en måte være litt sånn realistiske på hva man tenker på. Er sluttmålet i hvor stort kan damefotball bli? For det kan bli veldig, veldig stort, at på en måte det er mange som liker det og følger veldig mye med på det. Men jeg tror mer sånn at de som ser fotball er sånn, dame VM, det er gøy på det store mesterskapet, det er gøy, eller Champions League-finale, semifinale, de har lyst til å få med oss. Jeg vet ikke om det aldri kommer til å bli sånn at man ser kamp inn kamp ut, eller det har sagt for meg selv, da. Det er jo mulig mange som kan det, men det har jo det kommer på sånn nivå at på en måte, når det er ting som skjer, så er det must-see TV. Det er jo på en måte må være et mål, da. Det er sånne ting som VM, det viktigste for å vokse profiler og oppmerksomhet og ja, interesse for sporten. Mm. En annen ting er jo at hvis vi ønsker at kvinnefotballen skal bli enda bedre og få enda flere seere, enda større, så må vi tilrettelegge mye mer for kvinnefotball. Altså, spør du meg, så kan de ikke spille på herrebaner når de kvinner og menn er forskjellige. Nei, det er jo veldig, vi er ikke smarte nok til å prate om det her, men det er jo helt sinnssykt hvor mye kneskader det er i kvinnefotball akkurat nå. Jeg tror, sånn jeg har skjønt, så har det litt å gjøre med skoene, at skoene ikke er ordentlig tilrettelagt for føttene deres. Det er også litt dumt, men det tror jeg er på bedringsvei. Men det har vært et positivt mesterskap, i hvert fall. Ja, det er vel en av de veldig, veldig få sportene hvor det ikke er noen forskjell på herreidretten og dameidretten. Altså,
basketball. Om det er kortere kamper, eller man skal gå et kortere distanse, om det er et løp, eller om man på en måte sånn... Er basketball heller ikke noe forskjell? Nei, null forskjell. Nei. Nei, men jeg mener at det er en mindre slags sport. Eller jo, three-point-line er litt nærmere, når jeg tenker på det. Det er ikke sant? Og det er på en måte ting som er interessant, da. På en måte det hadde vært mer eller mindre interesse om man gikk det. For eksempel, det er jo... Ta langrenn, da er det jo veldig stor forskjell. Da, men det går jo liksom 20 kilometer mindre på lengste distansen. Men der er det jo veldig lik interesse, da, internasjonalt. Nei, det er interessant... om det er en ting, men samtidig så tror jeg litt nå, når det ikke skjedde før, og på en måte så sent når sporten vokser, begynner å gjøre endringer, blir det som et nederlag. Ja. Interessant på det. En ting mange har pratet om liksom gjennom hele historien til kvinnefotball, er jo at målene er for store, og at det gjør at keeperne er for dårlige, men hvor mye bedre keeperne har blitt, er jo helt crazy da. Akkurat det med keeper har også noe å gjøre med at man ikke har hatt tilrettelagt keepertrening i like stor grad som han har i guttefotball, ikke sant, i jentefotballen. Så liksom, det er noen av de keeperne som er veldig, veldig gode nå. Så hun svenske som hadde 11 redninger mot USA, det er jo helt crazy. Så det er forbedring der. Noen spillere jeg har elsket å se på dette mesterskapet. Linda Caicedo på Colombia, for en baller. Hun er crazy. Og Lauren James er jo en helt vanvittig spiller. Synd at hun liksom mistet huet og tråkket på hun. Kreftforskeren. Hun tråkket på er kreftforsker, yeah. I tillegg til profesjonell fotballspiller. Helt crazy, så det ble ekstra dårlig gjort. Men et og hele bra Japan, mesterskap. Kan jeg bare si da, at jeg synes at hvordan Japan har spilt fotball har vært lattelig. Sånn hvis du så Norge-Japan for eksempel, da, for det var det tydeligste eksempelet. Bare sånn hvor teknisk mye bedre de er. Og det er jo det på en måte, uansett hva du mener om forskning på kvinner og menn da, teknisk med fotball kan bare bli nøyaktig like god. Det er akkurat det samme. Og det er jo på en måte noe av det kuleste å se på, folk som bare har full kontroll med ballen. Det er jo det morsomste uansett lag eller man ser på. Jeg har jo vært ute og sagt før at jeg synes Bundesliga er den neste morsomste, eller tredje morsomste da, kanskje, av å se på. Premier League øverst, så er jeg glad å se på Elitserien også, men som underholdningsverdi så er Bundesliga høyt oppe for meg. Det er alltid bra matcher, nesten hvertfall. Det ble 4-4 mellom Augsburg og Gladbach. Det var en helt vanvittig kamp. 2-0, 3-1, og så 4-3, altså 3-1 til Gladbach, og så ble det 4-0 til Augsburg, nei, 4-3 selvsagt til Augsburg, og så straffe på 95 minutter som Gladbach setter. Helt vanvittig, det var en helt sinnssyk match. Jeg så ikke på hele dag, jeg så på anbefaling til alle som har Viaplay. Fader, det er dumt at jeg reklamerer for Viaplay, da jeg pleier å klage over hvor dyrt det er. Men klokka, jeg satt og så på... Ikke ta med det her, Adrian. Start på nytt. Ja, start på nytt. Si det nå. Ikke ta med hyllest til vår største... Hvor er de på topplisten på Spotify? Hæ? Og de har to podcaster. Get at me. De er størst på den egentlige tall. Men la oss ikke rette det kommer. Jeg satt og så på Premier League målshow og Bundesliga målshow samtidig, og det er klasse. Det er bra underholdning, altså. Så det er fint. Det var også 5-0... Vi sender regning via Play hvis noen dere hører på. Det var også Stuttgart mot Bochum samtidig, og det ble 5-0. Shout out Danny Aarons, for han Silas skårte 2 eller 3 mål, tror jeg. Men den beste kampen her var Leverkusen mot Leipzig. Som YouTuberen Danny Aarons? YouTuberen, yep. Danny Aarons, det er favorittspilleren hans. Leverkusen slår Leipzig 3-2, og det var en vanvittig match. Det var bra fotball. Så det Xabi Alonso Leverkusen-laget er sjukt. Et utrolig bra lag. Florian Wirtz kommer til å gå for 120 millioner pund til City neste sommer. Dere hørte det her først. Ja, så har dere sett målet til Wirtz? Var det med vilje? Jeg tror det var med vilje. Ja. Jeg vet hva, jeg digger han. Ja, det var kjempevillig. Han mente 120%. Ja, vi mener den. Nei, vi gir han den, mener jeg. Mikael, du nevnte Frimpong for en spiller. Du vet, han er ikke en bek, men han er en wingback, og han er sånn Hakimi-type når han er på den høyre siden. Han bare dominerer hele høyre siden. Jeg så noen andre poengtere dette, at Leverkusen, shoutout til den personen som sa det, jeg husker ikke hvem det var, at Leverkusen har vært heldige, at Guardiola har liksom gjort at nå spiller alle med en invertert wingback, fordi for 5 år siden, 6 år siden, når liksom sånn, å spille med 3 bak og wingbacker, sånn som Conte gjorde, når det liksom var det kuleste å gjøre,
da hadde Frimpong vært godt for 150 millioner euro på en måte, med liksom hvordan taktikk var for et par år siden. Da hadde Frimpong gått, da hadde alle ville ha han på en måte. Men akkurat nå så er på en måte, det er litt mindre kult blant toppklubbene å spille akkurat sånn, men han kommer til å ende opp i en toppklubb i løpet av de neste par årene. Men sånn endrer seg absolutt hele tida. Altså, ja. Nå spiller Pep igjen nesten i et 4-4-2-system, som er tilbake igjen, så altså... I min levealder så har det, jeg er jo kjempegammel, men i min levealder så har sånn informasjonen, det byttes cirka hvert tredje år, så er det en ny sånn her er framtidsfotballen, sånn her må man spille, og det går i sirkler over tid. Hvis jeg er fotballspiller og er stresset over at nå passer jeg ikke inn i hva som skjer akkurat nå, så vil jeg ikke stresse. Nei, i hvert fall ikke når man er så talentfull som Jeremy Frimpong er. Apropos den kampen, jeg hadde ikke opphendet en kjempebom. Det tar jeg helt feil. Men han skårte også da, han skårte 3-2-målet, men, eller var det 2-2? Nei, det var 3-2 han skårte. Men Leipzig så ikke dårlig ut i heller, altså. De så bra ut i også. Så dette var en veldig underholdende match. Xabi Alonso, spent på å se hvor langt han kan ta der. En ting, kontrakten til Jørgen Klopp går ut i 2026, det samme gjør kontrakten til Xabi Alonso, så... Xabi Alonso er Real Madrid-trener neste sommer. Det er allerede kål. Det tror jeg om. Og så Bayern München slo Werder Bremen 4-0. Werder er kanskje mitt favorittlag i Tyskland. Jeg var det på fotballmanager en gang, så jeg bare likte dem siden. Et morsomt intervju. Harry Kane etter kampen så sa han, du vet, bortekamper er alltid vanskelig. Vi vinner 4-0. Han er ikke vant til at bortekamper er lett for Bayern München. Men de er de avleggende som forventet. Skal vi gå videre til Spania? Ja. Almeria taper 1-3 mot Real Madrid. Jude Bellingham, har han 3 mål og 3 assist på 2 kamper eller sånn? 3 mål og 1 assist. Ja, det er det. Helt vanvittig. Sjukt at han har liksom truffet bakken løpende, som de sier på engelsk, at han har truffet bakken løpende så bra som han har, for en spiller. For en spiller. Ja. Det gjør det ikke lettere å være Caicedo, når Bellingham også spiller sånn. Jeg kan ikke forestille meg at han feiler i dette Real Madrid. Og det som er interessant da, er jo at du ser liksom på noen av de største legendene i Real Madrid, eller bare Modric, for en slags skyld, var jo årets flop og tiendes dårligste inscenering etter en sesong. Og Vinicius Junior var ikke noe hit med en gang i Real Madrid, han heller. Det er ikke en klubb det alltid er kjempelett å gå inn i, mindre etter Jude Bellingham da. Ja, eller Cristiano Ronaldo. Han hadde allerede vunnet gullballen når han dro dit, så jeg fått ikke... Ja, ok da. Jeg er enig. Så dere har sett målene. Det første målet der, det burde ikke stått når den traff hånda til Bellingham. Nei. Jeg tror argumentasjonen var at den kom fra så kort hold, og at den var, liksom ble stusset rett foran han, men det var veldig tydelig hens. Det var det. Når du tjener på det i angrep, så skal det alltid fjernes. Det har vært mye sånn dumme ting hvor spillere hadde liksom hatt hånda sånn, og ballen var på at det var åpent mål, så hadde du skåret uansett. Men, for audiolyttere så driver Kasper og peker på armen. Ja, du har den foran kroppen. Ja, nei, du, og det synes jeg er greit. Du skal ikke ha noe... Der bør hensikeren være mye tydeligere enn på andre ting. Ja, apropos det, overraskende at vi ikke pratet om hensen mellom Tottenham og United i stad, at du ikke tok opp det, Kasper. Jeg hadde glemt å skrive det inn i notatene. Ja. Vil du si noe om det kjapt nå? Bare kjapt, mener jeg, en setning. Skulle vært hens. Ja, altså... godt sagt, kjempegodt sagt. La oss gå videre. Real Madrid, i hvert fall, de ser bra ut. Barcelona slår Cadiz 2-0, og Lamine Yamal starter. Det er crazy. Han kiden er født i 2007. Han er født i 2007, og han starter på Barcelona. Det er så sykt. Og man kan argumentere for at han kanskje var lagets beste spiller også den kampen her. Han var... Det er helt sykt at han er så god som 16-åring, virkelig. Jeg tror ikke folk virkelig har forstått hvor god han er, og hvor god han kommer til å bli. I hvert fall hvis han fortsetter å få regelmessig spilletid, har god oppfølging, og får masse veiledning på banen og av trenere. Han kommer til å være så god. Noen har til og med sagt at det er det beste talentet de har sett i Barca siden Messi.
Så, ja. Vel, han er en av de beste tenåringene jeg har sett i hele mitt liv. Det er ikke mange spillere som har liksom imponert meg så mye når de har vært så unge som han gjør akkurat nå. Martin 15? Ja, det er liksom Rooney. Det er ikke så mange flere Rooney liksom. Nei, det er Rooney var helt. Nei, men ok, jeg er enig i alt du sier. Ansu Fati synes jeg var like syk på en annen måte når han kom siden han var 16 i samme klubb. Har ikke gått så bra siden det. Slitt mye med skade, selvfølgelig. Men jeg tror det ikke er så, jeg synes det er litt dårlig. Han var veldig god, men det er litt dårlig av Barcelona å legge så mye press på han som de gjorde den kampen her. For hele taktikken deres, hele kampen var å gi til han og se om han kunne gjøre noe fett. Og han klarte det ikke. Han måtte vise godt den sin, men de holdt jo på å tape den kampen her. Så selv om det er veldig gøy og veldig kult, så må man passe på at man ikke legger for mye på for tidlig, eller ikke spiller han for mye kamper, eller at sånne som er som han da, så kanskje så lett bli offeret for veldig harde taklinger. Vær litt beskyttende, for det er ikke nødvendigvis det beste å bli verdensstjerne når du er 16. Neida, det er et godt poeng. Men Ansu Fati, så det som gjorde han spektakulær som veldig ung, var det fysikken veldig mye av det da. Mens Jamal er det veldig mye ballferdigheten hans som gjør han til en syk spiller på en måte. Så det er liksom mindre sjanse for at han kan skade seg bort på en måte. Det var ikke bare fysikken. Jeg skjønner hva du er jo enig, men... Han var en spektakulær spiller, men... På den tiden når Messi var der, så var jo han akkurat det de trengte. En kar som... går i bakrom, og Messi kan finne han. Messi begynner å miste fysikken sin, så kommer det en som hadde enorm. Ja. Ja da, så det er gode poenger. I de siste, hva blir det? 15 årene, så har rundt 20 spillere i Barcelona vært den neste Messi. Og han her er nok, det er noe som gir mest mening, er det, men de andre har ikke hatt den beste suksessraten. Nei, ikke det helt tatt. Fader, hva skulle jeg si nå? Nå har vi referert til denne aksjekjøping-greia vår veldig mange ganger, og jeg valgte bevisst å ikke kjøpe aksjer i Lamine Yamal, fordi jeg tenkte han kanskje kom til å stagnere litt. Det er liksom, no way, han fortsetter å ta steg, men akkurat nå så angrer jeg. Eller det er liksom sjukt at ingen av oss valgte han i den episoden der. Betis Atletico ender 0-0. La oss bare gå videre. Serie A har begynt, men det var liksom ingen kamper der jeg følte var noe nødvendig av oss å prate om. Det var liksom ingen av de kule lagene som møtte hverandre, eller liksom Serie A har begynt, er det alt vi trenger å si her, liksom? Ja, vi skal oppdatere dere hvis det skjer noe kult. Ja, det kan vi gjøre. Mange resultater endte opp som har forventet. Ja, det var ikke det. Det var på en måte derfor jeg ikke noterte noen av de notatene. Roma har spilt uavgjort mot Salernitana, kanskje det er liksom det spilte. Jo, Lazio tapte mot Lecce, det er på overtid, på eller ja. Du skårte sånn 2 mål på 2 minutter. Ja, den er verdt å nevne. Ja. Og så kom jeg på en ting når jeg så på lagnavnet her. Du hadde helt rett, Kasper, når, jeg husker ikke om vi snakket om det i en podd eller om du sa det på Twitter eller noe sånt, men når Mancini trakk seg, så sa du at Spalletti kommer til å ta over, og det hadde du helt rett i, så gratulerer til takk. Der. I Frankrike. Jo, men det var liksom sånn, jeg tror jeg skrev, denne her jobben er hans hvis han vil ha den. Fordi når det er italiensk og har så suksess, så, men han valgte jo selv å gå akkurat når han var fri år, så det var litt sånn opp til det. Litt vanskelig å vite. I Ligue 1, så det hovedoverskriften der er vel kanskje at Mbappé, når han skårte, så visst nok, jeg kan ikke fransk, men visst nok, så sa han I'm staying, ropte han liksom når han skårte. Så sikkert fint det, men vi får se om 3 måneder om den situasjonen går, snur seg på hodet igjen. Hvorfor sa du det på norsk? Jeg kan ikke fransk, men på engelsk, så sa han. Det er mye kulere å si, I'm here and jeg er her. Jeg blir. En annen det morsomste som skjedde i Frankrike denne helgen, det var at når Montpellier slo Lyon 4-1, så på lørdag kveld så var Aco Radams toppskårer i Ligue 1 og i Eliteserien. Det er jo litt gøy. Men nå har Pellegrino tatt han igjen på Eliteserietoppskårerlista, så det var litt dårlig gjort av Pelle, for det tror jeg er første gang i verdenshistorien at det har skjedd at noen er toppskårer i Frankrike og Norge samtidig, tipper jeg i hvert fall. Og det var egentlig alt vi hadde å prate om. Vei til Barcelona, kanskje. Ja, kjør på. En ting til vi skal også starte å gjøre er å kåre ukas enten spiller eller øyeblikk, og denne uka her så har jeg valgt Phil Foden.
Den liker jeg veldig, veldig godt. Mm. Ja, jeg respekterer den. Hvis dere har noen forslag til navn på Mikael sin ukens spillerkåring, hvis dere liksom har noen navn til denne spalten, så, for jeg har ikke noen forslag til navn. Har du tenkt på noen navn, Mikael? Jeg egentlig tenkte jeg bare ukens spiller. Ja, og Kjærat Vikstad, jeg stjal dette fra deg, eller fikk inspirasjon fra deg. Det har vi pratet veldig mye om Kasper Vikstad i denne episoden her, så shouta til Kasper. Kasper Vikstad er ukens spiller for meg. Ja, noen ting som Twitter har etterspurt, det var Ruben Gjelstenli spør om vi tror Molde klarer å slå Galatasaray i siste Champions League-kvalifiseringsrunde. Jeg tror det blir vanskelig å ta Galatasaray, altså. Jeg pleier ikke å vedde, men jeg hadde ikke satt penger på Molde, i hvert fall. Det må jeg være ærlig å si, altså. I hvert fall nå som de hentet Hakim Ziyech. Ja. Jeg tror de kan få et bra resultat på hjemmebane, men jeg tror hvis du drar dit, så skal du ha et godt resultat, da, så skal du holde gjennom da. Den hjemmefansen her er syk i huet. Ja, og jeg er jo en sånn som alltid håper at norske lag gjør det bra i Europa, så selvsagt håper jeg inderlig at Molde klarer det, men jeg er veldig, veldig tvilsom. Hvis Molde kommer til CL, blir det vlogs fra matchday-vlogs på Molde? Det kan hende, det hadde vært gøy, ass. Det hadde vært gas. Det må vi få til. Martin Linnes, som er tremenningen til en vi gikk på videregående og ungdomsskolen med, Kasper, så shouta til Erik. Er det Erik sin tremenning? Ja, det er det, det visst nok. Eller en eller annen menning da, i hvert fall. Først så var det fetter, og så ble det tremenning, og så det kanskje bare er en eller annen slekning. han har jo spilt i Galatasaray, og var en ganske fanfavoritt der, så det blir kult å se liksom om de gjør noe spesielt for han når de spiller i Tyrkia, herregud. Og det var kanskje alt for i dag, tror jeg. Jeg ser ikke noen flere spørsmål vi må ta opp akkurat nå, så da er vi ferdig for i dag, tenker jeg, for mindre det er noe avslutningsvis dere vil prate om. Lik og abonner og Medina er fortsatt kjempebra i Lens, forresten, for de som ikke bryr seg om han. Ikke sant? Lik og abonner på YouTube, og gi stjerner, og sett på automatiske nedlastninger, og følg på audioplattformene, og sjekk ut den andre plattformen. Hvis du hører på, gå og se på. Hvis du ser på, gå og hør på. Og sjekk oss ut på alle de andre sosiale mediene. Også Best Studio på TikTok. Jeg lurer på om det er noen som hører på podcasten som ikke kjenner til TikToken. Tror dere det? Det er kjempekøy. Hvis du ikke vet, ja. Send oss en melding på Twitter. Ja, please gjør det. Hvis du kun for oss på Twitter, eller kun Spotify, og ikke TikToken. Det er mye morsomt. You're crazy. Ja, jeg lurer på om det er noen, altså, for det er ikke umulig hvis noen bare har sett chatteball på Spotify, liksom, altså, har du hørt på. Hvis du har en barn crazy som har TikTok, spør om du kan låne den, og så gå Best Studio og se hvem han tepper av. Det er mye bra. Det er ganske mange, det er sånn 8% av lytterne på Spotify som er kvinner mellom 35 og 45 eller noe sånt. Så, ja, da følger bare Mikael da på TikTok. Wow. Ok, vi avslutter, vi er ferdige for i dag. Tusen takk for at dere hørte på, folkens. Vi setter enorm pris på at dere bruker tid til å lytte på oss prate om fotball. Det er kjempe, kjempe hyggelig. Jeg er sånn. Jeg lager hjertet til kamera for dere som hører på. Ok, takk for i dag. Chattes!